Vi lager vlogg. Dere skal lage en kort filmsnutt der dere viser en teknikk eller hvordan et verktøy brukes på verktøyet. Begynn med at en av dere forteller hva dere skal se på filmen. Elevene på bygg- og anleggsteknikk utforsker hvordan vlogg kan brukes til å dokumentere og formidle fagkunnskap. Det er en linjal som hjelper meg å kutte glasset ordentlig og en rett linje. Nei, det er feil da. Som en øvingsoppgave lager elevene først en enkel instruksjonsfilm i verkstedet. Så, okay, nå må du si alt på nytt da. Ja, greit da. Så hvis du bare står og filmer på ett punkt, så kan jeg forsøke til redigering hvis vi vil ha noe sånn zoom inn eller zoom ut. Det er en linjal som hjelper meg å kutte en rett linje når jeg bruker glasset her. Så skal jeg vise hvordan man gjør det. Hvis jeg er høyere enn, så har du på denne siden her. Kjære en rett linje. Pass på at hånda er rett ned ordentlig. Elevene viste god forståelse av vloggsjangeren, og hvilke klipp som trengs for å formidle budskapet. Hei, jeg heter Daniel. Jeg skal vise dere hvordan man kutter glass. Og det her er da, det vi ser på bordet her, er for det meste det man trenger for å kutte glass. Uten at noe farlig skal skje da. Akkurat nå så har vi bare gått gjennom og filmet litt hvordan man jobber med glass og hvordan man kutter glass. Og så har vi fått filmet det på telefonen min, og nå skal vi gå opp tilbake på klasserommet og få redigert og forhåpentligvis fått en ålreit vlogg. I dag skal jeg forklare hvordan man bruker glass og hvordan man skjærer med det. Så alt som er på bordet her er det vi skal bruke i dag. Han snakket veldig tydelig. Han så ikke bort fra kravet, han ville liksom at fokuset skulle være på han. Og tingene så tydelig. Det ble det. Den som filmet, hva er bra med måten der? Imens han drev og skjært. Som vi så det tett på, ikke langt ifra. Fordi langt ifra så kunne man ha sett mye rart, men da ser man ting rundt. Men det var tett på, og da så man den spesielle tingen. Men jeg vil ikke ha en kjedelig film, jeg vil ha noe som er litt underholdende å se på. Hvis det er bare noen som sitter og snakker, så ser vi ikke en artig. Sånn som dere videoene vi har nås da, bare snakking nesten. Ja, det er egentlig det. Så jeg vil ha musikk og effekter og sånn at det går raskere, og så kanskje litt slow motion og sånn. Det er jo det som er kult. Etter øvingsoppgaven lagde elevene en plan for vloggen de skulle filme på anleggsplassen. Nå er vi på vei til Vassfjellet. Vi skal kjøre maskiner og lære masse nytt. Kjøre gravmaskin. Det er det eneste jeg forventer. Og god mat. Jeg vil ha god mat. Jeg er veldig glad i mat. Selve plassen da, det er ikke noe som jeg vil ha forestilt meg. Men når du står her da, og ser overalt. Wow, det er stort. Pass på at en av dere taper av filmet da. Et av høydepunktene denne dagen var at elevene fikk prøve seg som maskinførere. Hva er det som gikk der? Jeg synes det gikk helt greit da. Det var ikke noe skummelt, vil jeg si, da, men jeg fikk se hvordan de faktisk gjør det. Da. Så jeg tenker at det er alt, da. Så ja. Det gikk fint. Det tok meg tid før jeg fant ut hvordan jeg skulle gjøre det. Det var noe annet styring på styring. Det var liksom ikke ratt, og så var det husk på sparkant som er opp og ned og tipping og sånn. Elevene vekslet på hvem som skulle kjøre maskinene, og hvem som skulle dokumentere med kamera. Noen valgte å intervjue hverandre underveis, mens andre planla å filme aktiviteten først og legge på fortellerstemme etterpå. Ja. Hva er det gass og hva er brems? Først skal du trekke rattet mot deg. Vi erfarte at elevene lærte å korte ned filmene slik at budskapet deres kom tydeligere fram. Det å innlemme vlogg i undervisningen kan gi læreren et bredere grunnlag for å vurdere elevenes kunnskap i faget. Jeg er glad. Og det var supergøy. Litt skummelt først, men så gikk det. Men jeg prøver å si det så komplisert egentlig. Jeg synes det var ganske artig. Så
Dagen har gått kjempebra, og jeg er fornøyd.